Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Det blitt så enkelt å dele bilder at skille mellom privat og offentlig bruk av bilder ferd med å viskes ut. Når alle kan publisere bilder, pålegger det oss et ansvar som tidligere bare profesjonelle mediefolk måtte forholde seg til. Dette starten på en artikkel fra Fotomag om fotojuss, skrevet av dagens gjest, Toralf Sandåker. Vi deler jo mer bilder nå enn noen gang. På Instagram bare så det 95 millioner bilder og videoer som blir postet hver eneste dag. Flere fotografer opplever også at andre bruker deres bilder uten tillatelse eller å tilby betaling for dem. Og man kan også oppleve at et bilde tatt av deg og publiseres uten din tillatelse. Så hva egentlig reglene for fotografering? Hva kan du fotografere? Hva slags fotografier har du lov til å bruke til hva? Når kan du publisere et bilde av noen, og når trenger du tillatelse av dem? Og når kan du faktisk nekte en fotograf å ta bilde av deg? Alt dette skal vi snakke om i dag, og med oss har vi Toralf Sandåker, redaktør i Fotomag, og Tom Erik fra Infoto. Velkommen begge to. Takk skal du ha. Vi kan jo egentlig gå rett på sak. Som fotograf, hva har du lov til å fotografere i offentligheten? Du har jo i grunnen med noen unntak lov til å fotografere det aller meste. Men det jo i publiseringen alle reglene stort sett dukker opp. Det den forskjellen som viktig. Du, bortsett fra en del sånne ting som når du på offentlig sted, sånne ting som militære installasjoner og sånt, som da vanligvis skilta, så kan du stort sett fotografere som du vil. Däremot så kan du ikke nødvendigvis publisere de bildene. Og det blir jo en avgjørelse du selv må være ansvarlig for hvis du publiserer selv, hvis du leverer til en redaksjon som publiserer eller leverer til noen andre, så blir det de som publiserer som blir ansvarlig for at det lovlig å publisere. Det to helt forskjellige ting. Mm. Det nesten umulig å nekte noen ta bilder, men det fullt mulig å sette spørsmålstegn ved om det lovlig å publisere. Mm. Og da jo også Instagram og disse plattformene, det jo en form for publisering. Helt klart. Ja, i høyeste grad, i og med at det tilgjengelig for alle overalt. Noen tror jo at hvis de publiserer på Facebook, i en liten gruppe på Facebook, så det jo ikke offentlig. Men det finnes jo rettsavgjørelse på at når en gruppe blir 30 pluss, så det offentlig, uansett. Mm. Selv om du må ha passord for å komme inn og alt mulig. Så det skal ikke mye til før det offentlig. Mm. Nei, det jo et sitat fra din artikkel som jeg har tatt frem her, som sier at et bilde offentliggjøres når det gjøres tilgjengelig for allmennheten. Det gjelder både om vi kopierer et ark og distributerer til de lokale postkassene, om vi trykker opp et program for en forelesning, stiller bildet ut offentlig, lager en blogg eller legger et bilde på Facebook eller andre sosiale medier. Så å dele på Instastory for eksempel, når du har mer enn 30 som ser på, også publisering. Ja. Mm. Mm. Da absolutt. Har vi det. Ubetinget. Ubetinget. Men som en fotograf igjen da, hvis du tar et bilde og legger det ut på, som din, legger det på din nettside eller et eller annet, og noen bruker det uten din tillatelse eller uten å gi deg noe betaling for det, når det man kan gjøre noe med det? Siden det skjer jo ofte også på sosiale medier at folk legger ut bilder som du har tatt og regrammer det, som de sier, og uten å spørre deg først. Hva kan man gjøre med det, og når det noe vits å nå ut til dem og få det? Da jo inne på dette klassiske dilemma, å ha rett eller å få rett. Jeg jo tilhenger å bruke den minst konfronterende linja. Jeg opplever det selv noen ganger, at folk har rappet mine bilder, publiserer på en privat nettside. Hvis jeg ser det, så sender jeg dem en hyggelig høflig henvendelse og sier at det var hyggelig at du brukte bildet mitt, men du har ikke skrevet navnet mitt der, og du har ikke spurt å gjøre det klart at neste gang så kan det hende at jeg ber om noen penger for det, eller at jeg ber om det fjernet. Men hvis ikke det noe problem at det ligger her, så hvis det en privatperson, jeg tar ikke noen penger for det. Da har jeg sagt opp i navnet mitt, så det greit. Poenget at hvis ikke fotografens navn kjent, så det veldig lett å stjele det videre, uten at noen vet hvor de skal henvende seg.
Men hvis det er et kommersielt foretak eller en redaksjon, så skal de betale. Og da er min taktikk som regel å spørre først om et forslag til en løsning. Så blir man gjerne enige. For det å gå rett i strupen på folk med en gang, da er jeg i hvert fall sikker på at kontakten videre blir ikke noe hyggelig. Mm. Men hvis man skal da forlange en form for kompensasjon, hvordan går man frem på det? Si noen har brukt bildet ditt, og noen ikke ønsker å fjerne det eller gi deg noe betaling for det. Eller til og med kanskje ikke opp i fotografens navn. Ja. Mm. Nei, da må du gjøre det klart at du vil gjøre et krav. Sende en regning eller faktura. Hvor mye den skal være på, det blir en vurderingssak. Det går ikke an å sette på noen fast pris på det, men jeg for mitt vedkommende, jeg er jo medlem av Norsk Journalistlag, og vi har anbefalt frilanssatser, så jeg ville gått ut fra det, og hvis dette er gjort i ond tro, for å si det sånn, navnet mitt ikke oppgitt, så ville jeg doble den prisen i hvert fall. Mm. Det var en sak nå, nylig, hvor en fotojournalist, Fredrik Naumann, han vant en sak, han hadde fått stjålt et bilde, og den som hadde bloggen nektet å betale for det, og havnet til slutt med en ganske stor regning, hvor fotografen gikk fri på alle måter og fikk dekket kravet sitt. Mm. Og det er fordi at man har retten på sin side, altså, men det er ikke alltid du får det. Hvis du saksøker en person som ikke har penger, så får du ikke noen penger, da må du betale advokaten selv. Mm. Ja, man må jo være beredt på å legge ut for alle kostnadene selv, og så er det jo en risiko for at de pengene aldri kommer tilbake igjen heller, ja. Så man må jo vurdere det litt overfor det også. Og hvis du kommer til en domstol, så hvis kravet ditt er urimelig, så får du som regel en smekk på fingeren og kanskje klar beskjed om at dette her skulle du aldri gå til domstolen med. Det har også skjedd. Men hva kan man gjøre med det da? Hvis det på en måte ikke er noe, hvis du ikke klarer å bevise at du har, at det er et økonomisk tap på at noen ikke har gitt deg kreditering. For det er litt vanskelig å bevise det, at si på grunn av promoteringen, mangel på promotering som du skulle ha fått, og eksponering, så det er ikke noen kalkulator som tilsier at det er et tap på 20 000 kroner, for eksempel. Nei, og jeg er jo ikke jurist. Jeg har jo lært litt om opphavsrett gjennom praksis og gjennom at jeg har vært tillitsvalgt i Norsk Journalistlag en del år og jobbet en del med medlemshjelp og sånne ting og snakket med våre gode advokater og lært litt av dem. Så det er min bakgrunn. Men der har man faktisk rett til rimelig vederlag med den åndsverkloven som ble oppdatert i fjor. Hva det er for noe blir alltid en skjønnsavgjørelse. Og går det så langt at du går til domstolen, noe de fleste egentlig ikke bør gjøre, tror jeg, så er det domstolen som bestemmer. Det nytter ikke å si det på forhånd. Hvis domstolen regner et krav som urimelig, så vil de jo enten kutte det ned eller ikke gi deg noe. Verdien, det er ikke verdien av altså du tapet ditt. Du har rett til å få en godtgjørelse selv om du ikke taper noe på det. Det har du. Mm. Fordi du har eneretten til å publisere, rett og slett, som opphavsmann, eller opphaver, som det heter nå. Og en type erstatning da, som man har retten krav på, hvordan går man frem til det? Det er en markedsverdi som bildet, som du sier, beløpet skal ikke være urimelig. Nei, og der er det helt umulig å sette noen tommelregel, men det er jo bilder som har kommersiell verdi. Det kan være en annen kjendis eller sportsutøver som lever blant annet av å kunne selge rettigheten til bildene av seg, for han vet at de som bruker de bildene tjener penger på det. Og da kan verdien av bildet være høy, både for fotografen og den personen som blir avbildet. Mens vi vanlige dødelige som selger bilder i ny og ny, vi kan ikke drømme om sånne priser, så da må vi holde oss litt i skinnet. Men jeg tror en tommelregel som mange bruker er jo da å se på hva som er gjengs for en frilansfotograf, og det kan være forskjellig fra publikasjon til publikasjon. Og så har vi erfaring for at også i domstolen så godtas det at du legger på hvis det er bildet er brukt uten lov, og særlig hvis det også da er brukt uten noen navn i fotografen. Mm.
Hva med hvis vi går andre veien, hva med hvis du blir tatt bilde av på gata? Siden jeg tror alle fotografer som har tatt, som har jobbet med gatefoto og så videre, har jo opplevd at noen har kommet bort og uttrykket at de ikke ønsker å bli tatt bilde av. Når har man krav til å gå til fotografen og si at man gjerne vil at det bildet skal bli slettet, ja, som har blitt tatt av dem? Så man kan jo si hva man vil til hvem man vil. Men jeg synes jo det at som en fotograf der, så bør man jo ikke liksom, altså, hvor mye er det verdt å drive og krangle for det bildet? Kommer det noen og sier, kan det være så snill å slette bildet, så sier jeg jo helt klart ja. Ja, til og med når det er liksom bildet av en folkemasse? Ja. Er den folkemassen viktig for meg å ha bildet av, vil jeg jo kanskje spørre meg selv da. For jeg vil jo aller helst ikke havne i en unødig konflikt på en måte. Men ja, 17. mai for eksempel er jo en dag som det kanskje kan være litt spennende å snakke om, fordi da er det jo mye mer lov enn en helt vanlig dag i Oslos gater på en måte. Hva mener du, mye mer lov? Det er jo en dag som er av allmenn interesse, ja. Og da må man jo også regne med å kunne havne på noen bilder. Det må man jo. Ja, og du kan stort sett ta bilder av folk, altså, så mye du vil. Publisere en annen sak, som sagt. Og når folk går i 17. mai-tog, så skal det mye til at de på noen som helst måte kan nekte å fotografere på offentlig sted, for det er offentlig sted. Derimot så har du ikke lov å krenke privatlivets fred, og da blir det alltid definisjonsspørsmål, hva er det? La oss si at du i halen av 17. mai-tog kommer en russegjeng, og du tar et bilde av en av russene i, for å si det diplomatisk, særdeles ufordelaktig situasjon, ja, så er du inne på et grenseland, sannsynligvis. Og i hvert fall å publisere det. Men også det kan jo være snakk om at du egentlig ikke skal ta det bildet. Altså. Men igjen da, hvis den særdeles den personen da er i et vidvinkelbilde, for eksempel helt nede i hjørnet, som altså det skal litt til for å finne den personen, ja, så kan det jo plutselig bli en litt annen greie. Hvis den personen er hovedmotiv, så er det noe helt annet enn hvis den personen er en del av en folkemengde. Og du kan ofte godt ta bilder av folk og publisere som samtykker, men så er det andre mennesker i bildet som er helt uvesentlige. Og da vil det stort sett være greit. Altså. Men derimot på privat grunn, så bør du i utgangspunktet alltid be om lov. Så ta bildet også. Ja. På offentligheten så kan det virke som det er en liten sånn grå zone her, som at hver enkel sak må vurderes basert på situasjonen litt grann. Virker det sånn? Ja, du, godt skjønn, og det er ikke alltid folk er helt enige om hva det er, men ja, folk er ikke alltid enige om hva som er offentlig grunn heller. Vi har jo eksempler for fotografer, både amatører og pressefotografer blir forsøkt avvist, for eksempel fra togstasjon eller vektere og sånt noe. Det er en typisk situasjon. Skjedde med meg. Ja, og det er ikke alltid de har lov til å avvise deg der. Særlig ikke hvis det er en pressefotograf som fotograferer en aktuell hendelse. Da skal det veldig mye til. Noen prøver å være sånn lekeredaktør og sier at det der får du ikke lov å publisere, men det bestemmer jo faktisk ikke fotografen engang. Hvis fotografen har ansatt en avis, det bestemmer jo redaktøren. Jeg ga ut en bok for en stund siden, og da hadde jeg en samtale med blant annet Paul Audestad, en meget god norsk fotograf. Det står om i boka, han fortalte, han var en av de som fotograferte utenfor regjeringsbygget 22. juli 2011. Og han gikk jo bare rundt og fotograferte, tok bilder uten å tenke på publisering. For han leverte bildene til Aftenposten, og det var Aftenpostens ansvar, og de som senere kjøpte bildene sitt ansvar, og den publiseringen var riktig. Flere av bildene hans ble jo felt i pressens faglige utvalg og andre ting, men det var ikke hans ansvar, det var ikke han som hadde publisert dem. Mm. Og så er det jo den casen hvor det er veldig mange som, ja, i hvert fall jeg, opplevde, i hvert fall privatpersoner og folk i selskaper, som søker opp et bilde på Google, og tenker at det bildet er på Google, og da er det greit å bruke det. Sånn, ikke til sånne store reklamer og sånne ting, men at det kan liksom brukes til å printes på brosjyrer og printes litt overalt og brukes i presentasjoner og så videre.
Men det er jo selvfølgelig da ikke lov. Men hva gjør man hvis man ikke finner noen informasjon på fotografen som har tatt det bildet som ligger på Google? Altså, man kan jo gjøre litt det samme som å, hvis man er en fotograf som skal sjekke litt rundt og se om det er noen av bildene ens som er stjålet, så kan man jo bruke en reverse image search i Google. Det kan man jo også gjøre med det bildet hvis man lurer på hvem som har tatt det bildet, så kan man se om er det publisert et annet sted hvor det er kreditert. Hva er en reverse image search? Det er jo et bildesøk for eksempel via Google. Så kan du laste opp et bilde, og så be Google å finne alle bilder som er likt som dette. Og så gir den deg en liste over nettsider eller steder hvor man kan klikke seg inn og sjekke. Det som er helt sikkert er at den som vil publisere et bilde rappet fra internett eller kanskje ikke ond hensikt, har jo plikt til å selv vite at de har rett til å bruke bildet. Har avtale om å bruke bildet i og med at fotografen alltid har enerett. Og hvis vi ser bort fra sånne ting som veldig gamle bilder som ikke er opphavsrett på lenger og sånt nå, så er det noen som har rettigheten til bildet uansett. Og da må man gjøre en jobb altså, for å prøve å finne det ut. Hvis man ikke prøver engang, så ligger du ganske tynt an. Men det kan hende at dette her er jo et annet land. Både bilder kan være fra et annet land og publisert i et annet land. Så det er ikke alltid så veldig enkelt. Du må regne med at hvis du publiserer et bilde på nett, på en eller annen måte, et eller annet nettforum eller sosiale medier, så blir det tatt. Og da er spørsmålet, kan du leve med det? Hvis ikke du kan leve med det, så bør du ikke publisere det i det hele tatt. Ja, siden vi har jo våre regler i Norge, men det er jo også annerledes regler i utlandet. Mm. Også på å rette etter av bilder og det å ha lov til å ta bilder av folk. Hvor annerledes er liksom, si, våre regler sammenlignet med reglene i USA da, for eksempel? Så hvis du drar over til USA som en fotograf og skal gjøre en jobb der, da er det jo selvfølgelig lurt å oppdatere seg på reglene, men hva er de største forskjellene? Nå er jeg som sagt ikke jurist, og dette har jeg jo lest meg litt til. Men du skal i hvert fall ikke gå ut fra at det er de samme reglene. Og det er viktig. Føre var, undersøk. Hvis du ikke vet at du kan publisere et bilde som er tatt i USA, eller som publisert i USA som du har tatt selv, så bør du ikke gjøre det. Så du bør få gode rådgivere til å gjøre det. Særlig hvis det er personbilder. Norge og de fleste vesteuropeiske land er jo medlem av et felles opphavsrettsorganisasjon, altså Bern-konvensjonen, som gjør at mange av reglene er ganske like. Det er basert på de samme prinsippene. Men Storbritannia og USA for eksempel har ganske forskjellig lovverk fra oss. Og en del land har jo ikke noen fungerende lov eller fungerende rettsvesen, så da ligger det dynt an uansett. Nei, det er sånn generelt så går det jo fint, og det er sånn at du må bruke litt sunn fornuft. Ja, det hjelper å være høflig, og det hjelper å få øyekontakt faktisk. Jeg opplever at det er mange gatefotografer som er opptatt av å snikfotografere. Jeg finner mye bedre løsninger ved å ikke snikfotografere, og faktisk vise at du er der. Mm. Og faktisk være en del av situasjonen selv også. Ja. Og da står du jo også nærme nok til å faktisk spørre etter å ha tatt bildet. Og så vise den bildet etterpå, og liksom enten kanskje, det gjør jeg veldig ofte hvis jeg er ute og reiser, hvis jeg tar noen bilder her og der og ender opp med å ta bildet av noen, så viser jeg dem alltid etterpå, og så spør de bare sånn, kan du sende det til meg? Og så sier jeg ja vanligvis hvis det er, jeg vil bare ta bildet på privaten og legger det til på Instagram og sånne ting, og da blir det liksom bare en kule greier ut av det, men å snikfotografere og så ender opp med å liksom krangle seg til at man har lov til å bruke det, kanskje ikke etterge og så videre. Da tar du nytt ut. Det er liksom ikke vits. Nei. Når jeg møter folk som jeg forstår er interessert i å ha et bilde jeg har tatt der og da, så for å slippe å holde styr på alt dette, så gir jeg dem visitkortet mitt med e-postadresse og sier at jeg vil gjerne sende deg bildet, men da må du sende meg en e-post eller på en annen måte kontakte meg. Så skal jeg sende bildet. Så noen ganger så gjør de det, men ikke alltid. Det er en smart måte å gjøre det på. Ja, så er det helt fair. Ja, det er jo det. Det er jo bare hyggelig. Ja. Vi har noen spørsmål fra en lytter som kommenterte inn og hadde dette tema som et forslag på noe de ønsket at vi skulle snakke om. Og da er det jo mest med tanke på gatefoto og sånne ting, men også da et spørsmål som de kom med. Hva slags fotografier har man lov til å bruke til hva?
da må du bare rett og slett vite. Du må sjekke lisensbetingelsene. Mm. Og noen ganger så kan du bruke det fritt på trykk, men ikke på web for eksempel, for da ligger det ut overalt. Så du må bare sjekke det rett og slett. Du må vite det. Du kan ikke si noe særlig generelt om det, altså. Nei. Det er jo vanskelig. Sjekke med den som er i bildet, eller de som fører bildet, eller selger bildet. Og man kan jo tegne en sånn standardkontrakt også, med fotografen direkte. Mm. Det kan man absolutt gjøre. Og ja, når det kommer til gatefoto og sånne ting, da, når er det greit å publisere bilder av en fremmed, og når trenger man å innhente en skriftlig tillatelse? Dette har vi jo snakket om litt, men det er liksom kjekt å ha det sånn konkret. Da. Og det er jo litt sånn hvis en person er hovedfokuset i bildet. Men hva gjør man da hvis man ikke har kontaktinformasjon til personen eller noen sånne ting? Og vil bruke bildet og selge det til galleri eller noen sånne ting? Jeg vil jo si at du da ikke skal bruke bildet. Mm. Ja. Rett og slett. Fordi, så du må løpe etter dem. Ja. Og der har det jo skjedd noe i lovverket også, i Europa, hvor det har blitt altså personvernet har blitt styrket. Og det skal veldig mye til at du slipper unna hvis du publiserer et sånt bilde uten tillatelse, og en person på bildet kommer etterpå og vil stoppe det. Hvis du i tillegg selger bildet videre, ja, da må du ha en model release, som det heter, altså hvis du skal leve trygt, for å si det sånn. Mm. Så det bør du absolutt ha. Men så er det jo et annet aspekt der også. Altså, vi ønsker jo å dele bilder ofte med en gang. Men så har jo dette her, altså, hvis vi tar gatebilder i dag, hvor mange år vil det være før de på en måte har en historisk verdi i forhold til som Oslo eller hvor vi lever hen? Mm. Når blir det da greit å publisere bilder? Det er jeg litt interessert i å finne ut av. Ja. Man har jo fort et arkiv som kanskje kan være spennende om mange, mange år. Ja. Og noen bilder kan jo bli verdifulle med tiden, selv om de som nye bilder er uinteressante, eller i hvert fall nesten uinteressante. Det kan være verdifulle av mange grunner, både på grunn av estetikk og en historie som er bort og alt mulig sånt. Mm. Så verdien på bilder, det er jo også noe som vi kan si veldig lite generelt om. Mm. Men bilder vil jo etter hvert være frie, da. Det kan jo gå en stund. Når det gjelder opphavsrett til bilder, så er det jo et hovedprinsipp at alle bilder som du selv har tatt, har du eneretten til å publisere. Men det er ikke alle bilder som er åndsverk. Alle bilder er beskyttet, men alle er ikke åndsverk. Mm. Og hva som er et åndsverk, det blir til syvende og sist juridisk spørsmål og vurdering, men et bilde som det ligger en selvstendig skapende aktivitet bak, det er kandidat til å være et åndsverk, og da har du en lengre beskyttelsestid. Et eksempel kan jo være hvis man jobber med multiple exposures, for eksempel, og byggelag i bilder. Jobber du analogt med det, for eksempel, kan jo være en ting. Mm. Spesielle uttrykk og så videre. Men, ja. Og mens et vanlig bilde som bare er et knips av fotografering av noe eller noe sånt nå, og det kan være bilder som mange synes er veldig flotte. Tar du bilder av Sinnataggen på brua i Frognerparken, for eksempel, så er det et bilde som ikke har vern stort sett. Da må du lage det veldig kreativt. Og det betyr at da faller det fri etter ganske få år. Siste spørsmål fra lytter før vi går over på ukens sammenfalinger, med mindre vi har noe mer vi har lyst til å snakke om. Er det fra lovens side noe forskjell om man publiserer bilder av fremmede på sosiale medier, eller bruker dem i en bok eller utstilling? Nei. Altså trykk og web. Nei. Publisering er publisering. Publisering. Ja. Egentlig greit. Og nei, nettopp. Jeg kan ikke se noen forskjell, nei. Lukket gruppe under 30 medlemmer. Ja, det er liksom, det er enten det eller publisering til offentligheten. Ja. Mm. Ja. Men, og det er interessant, hvis du laster ned et bilde fra nett eller skanner i en bok og så bruker det privat, henger det på veggen, det kan ingen nekte det.
Du har rett til å gjøre det. Mm. Vi har, folk er ofte ikke klare over hvor store rettigheter vi har til å bruke åndsverk privat. Ja. Men vi har ikke lov til å publisere dem. Mm. Og vi har ikke lov til å gi det videre. Hvis vi har kjøpt et bilde med rett til å bruke, så har vi også lov til å dele det med oss. Det er akkurat som du kan dele musikk du har lastet ned, men du må ha lastet ned lovlig og betalt for det, da kan du dele det med en engere vennekrets eller familie, men det også legge det ut på steder hvor folk har lastet ned fritt, ja, da har du brutt loven. Så hvis jeg har et bilde som ligger på nettet, og noen laster det ned, printer det ut og henger det på veggen, så kan jeg ikke gjøre noe med det? Nei, nei, det er i dems fulle rett faktisk. Ja. Yes. Og det er jo en av grunnene til at åndsverkloven også er ganske streng mot de som bryter den, for det at det skal vi har ganske store rettigheter altså. Mm. Hvis du liker bildet, fint, få det på veggen. Ja. Men hvis du går til en fotobutikk og ber de om å printe for deg, da kan det hende at de sier at dette kan vi ikke gjøre. Nei. Mm. Men har du en egen printer? Ja, ja. Mm. Men hvordan forhindres som en fotograf at noen publiserer og bruker bilder som er dine uten å spørre deg? Og det er jo vannmerking er jo et tips som man kan komme med. Stygg, fæl vannmerking midt på bildet som forteller nøyaktig hvor du skal henvende seg for å få en tillatelse. Ja. Det gjør det mindre attraktivt å bruke bildet, men det gjør det også lettere å få en henvendelse. Men stort sett så blir det jo lastet ned likevel da. Mm. Men republisering er altså ikke ikke lov. Det er litt viktig hvis du skal hevde retten til bildet at du faktisk kan bevise at det er ditt bilde. Så sier noen, nei, det har jeg tatt selv. Og så sier du, nei, det er mitt bilde. Hvordan skal du da bevise det? Ja, det er en måte å gjøre det på. Du har originalfilen, og da snakker vi ikke om at du har photoshoppet den. Da snakker vi om den filen du har tatt ut av kamera, at du tar vare på den og aldri endrer den med dato, alle metadata, alt mulig sånt. Det er heller ikke noe nødvendigvis 100% bevis. Men det holder ikke en mordsak, for å si det sånn, men det vil sannsynliggjøre det veldig sterkt. Og det har ikke da den personen som har rappet bildet. De har ikke noe tilsvarende. En råfil, for eksempel. Ja, råfil er jo også helt klart viktig. Og at, det er helt at originalfilen, det er jo ikke alle som tar råfiler. Så det, hvis du vil ha retten, rett til å få rett, så ta vare på originalfilen, altså ubehandlet. Veldig bra, det er bra tips. Vi skal da over på ukens anbefaling. Og det er jo en fast spalte hvor vi kommer med våre anbefalinger til lytterne. Det kan være en fotograf, det kan være tips og triks, det kan være egentlig en annen podcast, det kan være et produkt, det kan være boka di hvis du vil promotere den, det kan være hva som helst. Har dere noen anbefalinger dere ønsker å komme med? Jeg har lyst til å anbefale, om ikke boka mi, så det er Fotomag som jeg redigerer. Ja, ja, ja. Men jeg ga ut en bok for, er kamera der? Ja. For noen år siden, som stort sett nå bare finnes hos noen fotohandlere. Jeg vet at foto.no er blant de som virkelig har noen igjen. Og den får du kjøpt billig, har jeg skjønt. Som er en bok som handler om å lære hvordan du gjør ting og hva du kan bruke foto til. Men jeg har lyst til å komme med en liten anbefaling til. Ja. Fordi at om et par uker i Vågå så blir lansert en meget spesiell bok i norsk fotohistorie. Og det er Morten Krogvold, som har holdt workshops i Vågå i 30 år. Han har hatt 5000 mennesker på kurs. Og den store boka med alle de bildene, eller i hvert fall veldig mange bilder derfra, da snakker vi en stor bok altså. Mm. Den blir lansert i Vågå. Skal jeg sjekke datoen? Ja, ja. Og det, her er det ikke noe spøk, for her skal både kronprins Håkon og Mette Marit være til stede. Det er den 19. torsdag, den 19. september. Ja. Og det blir stas. Og Vågå er kanskje den mest fotograferte bygda i Norge, og det er jo ikke så rart, for det er en fantastisk flott bygd også. Og jeg har sett boka, jeg har sett bildene, og den er verdt å få med seg.
Ja, det tror jeg altså. Den høres veldig spennende ut. Og det hundrevis av norske fotografer som med, både profesjonelle og amatører. Og det de har til felles at alle har vært på kurs hos Morten Krogholm. Så gøy. Det er fin kaffe, det er sånn coffee table book å ha. Altså. Ja. Jeg har ikke alltid hatt det enda, men alt tyder på det. Ja, det gleder vi oss til. Absolutt. Tror jeg altså. Ja, jeg har lyst til å anbefale en liten podcast som jeg har hørt på i det siste. Og det er en podcast som heter The Candid Frame. Og den er litt annerledes, for veldig mange foto- og videopodcaster har jo i dag, handler jo veldig mye om utstyr og teknikk og det ene og det andre. Så dette her er en kar som heter Ibarian X Perello, mener jeg. Kanskje jeg myrder navnet hans her, men han intervjuer jo da masse fotografer og går litt bak inn i hodene deres på hvordan de tenker og hvordan de kommer frem til ting, og går litt i dybden da, i stedet for å bare prate det overfladiske teknikk og utstyr. Så den vil jeg veldig gjerne anbefale. The Candid Frame heter Candid Frame. Veldig kult, skal jeg linke under. Jeg anbefaler noe som jeg ble oppmerksom på. Det var på Kina om dagen, og så en reklame for det. Telenor har kommet ut med en tjeneste som heter Nettslett. Og det skal være hvis du har opplevd da, private bilder som du helst ikke vil ha på nettet, havner på nettet, og du vil ønsker å få det fjernet, så er det en tjeneste da, som gir deg advokatbistand hvis du blir utsatt for sånne ting. Så hvis privat innhold kommer på avveie. Det kan nok være noen som har behov for. Ja, og det er, da er det liksom, finnes det håp da, for de som har opplevd sånne ting. Så det, ja, hvis det skjer, vær, sjekk ut. Ellers er det grunn til å bare anbefale alle fotografer å utvise god folkeskikk. Ja, absolutt. Vi avslutter med den. Tusen takk for at dere kom i dag. Det var veldig informativt. Jeg lærte i hvert fall masse. Og hvis dere har noen forslag til temaer som vi skal snakke om neste gang, så er det bare å skrive under. Følg oss gjerne på alle sosiale medier, og så ses vi neste uke i en ny episode. Takk for nå.